Hallo! Velkommen tilbake til min YouTube-kanal. Dagens vlogg er min London-tur. Nå sitter jeg her oppe på det jeg har tenkt å pakke. Som dere ser, det er ikke så mye. Vi skal jo shoppe masse. Spart penger i flere måneder, nesten. Ja, så jeg har fått tillatelse av The Girls til å filme litt. Så det her var bare liksom en sånn liten intro. Jeg har ikke ordnet meg eller noen ting. Jeg skal dusje etterpå, vaske det her, tørva på hodet og få på meg litt sminke og få putta de greiene her i en koffert og ja, sånne ting. Men jeg begynner å bli klar for tur. Jeg har letet frem pass og billettene til Studio Tour, som kanskje er de viktigste tingene å få med. Kortmappa mi og lommeboka, der jeg har liksom diverse kort, som Boots-kort og Oyster Card og sånne ting. Og gleder meg veldig til tur. I morgen så skal vi til studio. Jeg tror det blir amazing. Og jeg gleder meg sånn til å komme hjem og begynne å redigere den vloggen her. Og se liksom everything we've experienced. Jeg tror det blir kult. I den retningen. Så det er akkurat melding om at vi snakkes på flyplassen. Lazy, gidder ikke å komme. Vi gidder ikke å røve Vi var på toget først. Men vi er ganske klare for London, baby, er vi ikke der? Vi kan da. Hallo! Fint det var blitt så bra her. Her har vi første aksent da. Stor jente nå. Da var hele crewet gjennom sikkerhetskontrollen. Lukker vi litt i taxfree-en. Vi har sinnssykt god tid. Ja, vi fikk lov å fare alle ihop. Så det var bra. Det var ingen som måtte stå igjen. Så da er eventyret vårt i gang. Hvor blir han der? Da setter vi og venter på flyet. Og dokumenterer maten. Vegetar, salibål. Eller Instagram. Ja. Ok, jenter, skål for turen. Skål. Var du ute på dine rødene? Ja. Da er vi på flyet. Elise tar på seg beltet. Hun ble min flight buddy today. Nå venter vi på at vi skal ta bursdagsmuffinsen til Elise. Så da ses vi i London, baby. Mine damer og herrer, for... Safe and sound in London, baby. Akkurat bestilt taxi. Den bare flyr av meg. Nei. Welcome to our crib. Ja, her skal Siri og Kiki sove. Så her er liksom penthousen. Juhu! TV har de. Og her skal jeg og Lise sove. Og vi har en sånn mystery door på rommet vårt. Du kan jo lure på hvor den går hen. Jo, det skal jeg si deg. Ut i gangen! Haha! Her borte er badet. Det er okkupert for øyeblikket. Juhu! Vi har badekar da. Det er nice. Og toalett. Ja. Hallo. Nå prøver vi å komme oss ut. Vi skal ha noe mat. Hvor er det ut? Restaurant. Vi er på første floor her. Ja, vi skal på ground floor. Nå skal vi fôres. Det blir mat, det blir Nandos. Mm.
Det var litt sånn komplisert da, for de har jo plutselig gått tomt for alt som var liksom filet. Så bursdagsbarnet måtte ta en halv kylling i stedet. Men det går nok bra. Vi satser på at det er godt allikevel. Det så nesten ut som du tenkte å drekke den. Nei! Da er dagen snart over. Vi har bare kjøpt litt bursdagsdonuts. For the birthday girl! Så jeg tenker at vi bare kan si snakkes i morgen. Ha det! Snakkes i morgen. Jeg vet ikke om jeg treffer en gang som det er. Natta! Good morning, good morning! God morgen, Siri. Er du på vei inn i skapet? Nei, på vei ut av skapet. I dag er Harry Potter-dagen vår. Vi skal til studio tour. Det kommer sikkert en egen video bare for den type. Så nå skal vi snart ned og spise frokost. Hei ho, hei ho, til studio skal vi nå. Hei ho, hei ho, hei ho. De bare flirer til meg. Du liker meg fordi... Ja, for vi deler seg. Ja. Nå vet jeg at den ordner seg Oyster Card. Så nå kan vi få så mye vi vil. Jeg hadde fra før, jeg. On the train. Jeg og Lisa også. Nå er vi på bussen. On the bus. Men ikke night bus, bare en vanlig buss. Ja, nei, vi fikk ikke seng å sove i her. Nei, vi skal ikke kjøre bussen så lenge da. Vi sitter i andre etasjen. We're ikke sant, Elise? Ja. Vi er ganske fornøyde. Nå skal vi ta bussen tilbake, og så blir det sikkert litt mer filming på shopping. Frøkner, hvor skal vi igjen nå? Hvor skal vi? Shopping. Men hvor skal vi? Primark. Ja. One point. Primark! 5 points. Ja, 5 points to Ravenclaw. A blooper. Ravenclaw. Vi fant ut at vi skulle gjøre oss ferdig med Primark først som sist. Så slipper vi å gå og tenke at de har det sikkert på Primark mye veldigere. Så gjør vi det. Vi begynner rett på Harry Potter-delen vi, så da blir vi ferdig med. Dine var for noe? Min sånn sexy time under tøy. Neida. Vi får da gjort litt skade her og der. Nå har vi vært og brukt masse penger på Primark. Sånn, hei, hei, hei. Vi er på koreansk restaurant. Thank you. De andre jentene er nede på do. Så det er vår tur å gå på do etterpå. Ja, men vi går bestående på do sammen. Jo. Neida. Men vi sto og forberedte oss mentalt på en kjempedyr handel. Men så er det jo Primark da, og alt er jo så billig på Primark. Men når alt er billig, liksom all, den koster 3 pund, og den koster 3 pund, og den koster 3 pund. Og så tar du liksom 14 sånne 3 punds ting. Da blir det jo litt dyrt allikevel. Men det var ikke så ille som vi trodde. Så da kan vi shoppe mer i morgen.
Elise, hva du har kjøpt deg på Primark? For masse. Oh, unicorn koffert! Ja. Det var det jeg tenkte på. Den har jo en liten historie, den. Jeg fant den på internett. Og så sendte jeg bildet til meg, og så bare, den har jeg løst på. Og nå har du... Siri shopper hun også, men... Det ikke noe problem. Nå har det kommet håpet til meg og Kiki. Ja. Lørdag, shopping og turisterisering står på plan i dag. Shoppet jeg masse i går, da, men det blir aldri nok, vet du. Jeg sa jo egentlig ikke natta eller noen ting i går, vi bare gikk og la oss når vi kom hjem. Men vi var jo ikke hjemme for sånn 12 eller noe sånt da. Jeg tror sist jeg og Lise så på klokka før vi la, sa god natt, var liksom kvart over ett. Snart etter frokost. Det blir gøtt. Kaffe. I dag så skal vi, tenkte vi oss en tur til London Eye. Og så snakket vi vel om å gå innom litt sånn kjente steder da. Du er jo på mommy break. Ja. Ja, derfor er det en lys vaken blod på skjul. Ikke hun. Nei, ikke syv i dag. Jeg gjorde det. Jeg har ikke sovet på puta til i dag. Søv godt der, vet du. Frokost! Breakfast! Vi har ikke fått noe... Fått noe ting enda, men vi kom akkurat og spurte. Da blir det greit. Da blir det kaffe. Kaffe! Siri, hva du har på menu? Stjert smør. For vi har ikke nok smør fra før. Nei. Det er jo fotoshoot. Så sier du, ta litt sånn forsynelse dere, så har du lengt oss. Frukost. Vi spurte om brunt brød. Loff. Brun loff, spør du om. Vi fikk hvit. Nå leder jeg oss enten på Vilspor, eller til Paddington Station. Paddington står på skiltet seg. Da er vi på rett vei. It's been confirmed. Jeg var ikke på bærtur allikevel. Vi fant Paddington. Paddington. Get our glaze on. Nå skal vi opp her. Bruke en time. For det her opplever litt. Nå er det på tide med den store turistattraksjonen. Det er vel kanskje det mest turistgreia vi gjør på hele turen. London Eye. Hva sa du? Ikke det til vannet. Nei, det var det. Vi skal gå på i fart. Er du klar for det? Da er vi på. London Eye! Vi var enige om at vi ikke skulle kjøre den. Det er pub-måltid på det landet, Siri. Ja,
Som du gikk med annen til fish and chips. Pie. Jentene skal spise pie. Eneste vegetarpien vi hadde, hadde blåmøgost, så det kommer ikke på tærne. Så da ble det butternut squash. Jeg venter fortsatt på tærne dine. Hold et tæl, sikker små. Det der var ikke lang, så jeg slutter med en gang. Mye av det skal jeg ha med hjem da, men ja, ja. Er man på ferie, så er man på ferie. Er det ikke det man sier? Nå sitter jeg utenfor en sånn unicorn sess og bell høyte butikken og venter på de andre. Jeg orker ikke å være der. Jeg var så redd for å velte ting. Nå kommer de. Vi har da fått det litt i dag også. Litt. Litt. Og vi har fortsatt ikke vært på Primark i dag enda. Eller Disney. Eller Disney, ja. Det bra man sparer før man reiser til London, det ikke det? Vi venter på Siri og Kristin som inne og kjøper en gave til Amy. Godt med sjokolade. Blodsukker er topp. Siri er litt klar. Vi har vært mye gåing i dag. Vi er på Disney Store. Brus med is oppi! Næm, næm! Er du spent? Ja. Må smake av det. Vi venter det ikke bare skum, da. Bare skum og is. Jeg må liksom lene meg unna, hvis ikke så skjer jeg jo. Jeg filmer så nærmere. Var det søtt? Jeg tror ikke noe dessert du har etterpå nå. Det har vært dokumentert på andre tilfeller. Flikkerne har hentet seg salat. Det er min og Kikki sin tur. Da var vi på hotellet. Nå vi sliten. Drekker rosé i kaffekopp. Og skal pakke om litt grønt. Jeg har vært og hentet donutsen min da. Dessert. Og alle har på seg noe fra Harry Potter. Ja, såpå. Og se, t-skjorte. Jeg har nattbukse. Og sokka. Ja, sokka. Hadde en god vin. Mm. Har du skiftet? Mm. Da kommer Harry Potter-frøken fra badet og drikker. Med Gryffindor-bukse og Hogwarts. Pyshtopp. Da har vi brukt opp resten av feriebudsjettet. Det er bra vi ikke tar sånn tur hele tiden, men vi har vel funnet ut at det her skal bli en tradisjon. Vi driver og kaster litt ideer om plasser vi kunne tenkt oss å fyre, selv om jeg vet jo at alle sikkert gjerne har kommet hit til London igjen nå, for å gjøre andre ting enn det vi har gjort den gangen hen. Vi har jo blant annet budd type 200 meter unna Hyde Park og ikke vært inne i parken i det hele tatt. Så det har vi til gode. Vi har ganske mye turistting igjen i London enda, så vi kan ta flere turer hit. Men vi er liksom inne på tanken på Irland, Skottland, Tyskland,
Danmark. Det var ekstra dramatisk med Danmark. De vil ikke si det. Det var ikke første valget. Så jeg lurer på om det her er liksom team overtrøtt som begynner å kikke inn. Anyway, vi har liksom kastet mange ideer rundt, så det skal ikke se bort ifra om et års tid. Så kommer det kanskje en vlogg fra en annen plass. Pakking på gang. Har du sjekket vekk da, eller? Jeg har sjekket vekk på 100 år siden. Toalettmappa mi veide 0, et eller annet. Ok. Da var du ganske save, da. Skal jeg gå og sjekke min? Jeg var på sånn 16 kilo tidligere i dag. Tror du man kan si job well done? Jeg vlogger. Lettere henslengt. Har dere hatt bra helg, frøkner? Ja. Sliten. Nok en gang har vi produsert ganske mye søppel. Så da sier jeg bare takk for i dag, så får vi se om det blir noe vlogging i morgen. For da skal vi egentlig bare reise hjem. Kanskje litt på flyplassen. We're going home! Er du klar for det, Lise? Ja. Lommeboka er i hvert fall klar for deg. Ja, komforten. Ja. Vi er ferdig pakka. Ja. Og skal begynne på turen ned. Og så har vi taxi 8:00. Flyet går 11:30 cirka. Så det blir greit, vi beregner litt ekstra tid. Veldig godt å ha taxi hele veien ut. Det er faktisk det beste. But we're leaving now. Da vi på vei hjem. Jeg tror vi har shoppa nok. Jeg vil liksom påstå at koffertene dem er full. Skal vi ha en avstemning om hva vi tror det står på kaffen din? Alex, Alice, Elise. Hva tror du? Alice. Ja. Min står det faktisk Ida på. Fordi at jeg stava det. Alice, eller Elise, på koppen min. Vi tror på Alice, fordi at jeg har... Du må vise den frem ordentlig, da. Det står stava riktig, til og med E. Ja, det mangler en bokstav i går. Ja. Impressive! Ja. Thank you. Så den er riktig, og den var feil, og så gjorde den den til riktig. Ida har da. Nå forlot de meg for å gå på do. I'm all alone. Det er ikke noe tvil om at jeg er Harry Potter-fan i hvert fall. Jeg har Ravenclaw-genser. Harry Potter-sjef. Harry Potter-væsken. Harry Potter-kofferten. Welcome to Ravenclaw 1A60 Lisbon. In preparation, please use the queue system provided. Boarding! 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 På flyet. Kanskje vi ikke får noen innert. Skybert. Kjæresten til Siri. Ja. Møttes på den asiatiske restauranten, og de har vært inseparable since. Den er på ham på andre siden. De har ikke noe Skybert. De har et faktisk menneske. Tusen takk for råbra tur. Jeg håper dere er fornøyde også. Ja. Ja. Det er bagasjen tips i det. Nei, men jeg bare ville liksom avslutte med sånn tusen takk for bra tur og mye artig og ja. Det blir artig å se hva det blir av her til slutt når jeg får redigert det ihop. Så takk for turen, og så gjentas det igjen om et års tid. Er det noen som har dårlig tågkarma, eller?
Det er nesten, snakk om det. Det er nesten litt sånn storytime det her. Vi kom på stasjonen i Lillestrøm. Jeg hadde strømstans I spor 1. Det var sånn ubestemt strømstans, så vi måtte bytte. Ok, det går et tog fra spor 6, og da går vi til spor 6 vi da. Så kommer det når vi kommer på plattformen. Sporendring. Gå til plattform 3. Der det ikke heis. Vi har 3 kofferter. Så går vi da til spor 3. Du kan jo tenke deg hvor toget kjører inn hen. Akkurat spor 6, der vi akkurat har gått ifra. Da setter vi på et tog. Jeg bare venter på at nå det strømstans I spor 6. Nei, nei. Don't jinx. Jeg har ikke noe wood. Veldig avsluttet turvloggen på flyplassen, men jeg bare følte at det var verdt å dele. Vi satser på at vi kommer oss og går. Jeg kan oppdatere når vi kjører. Nå rører vi på. Vi kommer oss hjem. Da kan jeg jo komme med den aller siste turoppdateringen. Nå sitter jeg hjemme hos meg selv. Finally! Det har vært en alldeles amazing langhelg. Og jeg gleder meg allerede til neste jentetur, selv om det kanskje blir et års tid til. Men vi har bestemt at dette noe som skal bli en tradisjon. Vi allerede litt inne på hvor vi skal reise neste år. Vi har snakket litt om København, kanskje Edinburgh, vi får se. Som vanlig så kan du se min forrige vlogg der oppe. Hvis jeg ikke husker feil, så det Kristiansand. Så kan du abonnere på kanalen min der borte. Tusen takk for at du ser på, og så snakkes vi plutselig igjen. Ha det bra!